Vi er fortsatt på oppgave 18, og vi er nå kommet til C. Der står det 1 og 54 deler. Ja, det må jo bli mer enn 1. Det blir jo 1 pluss 54 deler. En måte å gjøre dette om til et delestykke, det er jo å gjøre denne først om til en uekte brøk. Sant? Så hvis vi tar 1 ganger 5, så får vi 1 ganger 5 pluss 4. 5 deler, sant? Så får vi 5 pluss 4 er like 9. 5 deler. Og så utfører vi divisjonen her. 9 delt på 5. Da får vi 1 hel. 9 minus 5 blir 4. Slutten er 0. Husk på at taket må komme. 40 delt på 5. Da får vi 40, og det er 8. Så her er svaret da 1,8 på den første. Og 1,8 ganger 100, det er like 180%. Jeg setter prosent bak der. Så det er det andre svaret. Det Der er det 3 elvedeler. Ja, nå begynner vi å komme opp i delestykker der vi ikke har noen gangetabell som vi skal kunne, egentlig. Så vi må kanskje skrive opp 11 gangen her borte. 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99, og til slutt 110. Jeg har skrevet den her en gang før i det brøkkurset. Så der har vi da 11 ganger, og vi kan godt skrive tallene bak her. 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Men 11 delt på 3, det blir jo 0. Eller 3 delt på 11 blir 0. Så får vi 30. Og da er det 22 som er litt mindre enn det. Det er jo 2 ganger. Trekker fra igjen for 80, på 77, som er 7 gang. Trekker fra igjen for 30, 22, som er 2. Trekker fra igjen og får 8, 7. Dette vil da fortsette i det uendelige med 0,272727. Vi skal bare se på de første 4 desimalene. Og den fjerde av dem er 7, sant? Så det her må rundes av da til 0,273. Og det er jo det samme som 27,3%. Vi flytter bare å komme to plasser mot høyre, sant? Så 0,273, det er 27,3%. Så det var da brøk, desimaltall, prosent. Så er vi på oppgave 19. Gjør disse desimaltallene om til brøker. Oppgi brøkene mest mulig forkortet hvis du får det til. A. 0,125. Trikset her er da å skrive den som en brøk av 100 000 og så videre. Her har vi da 3 tall bak komma. Da får vi et tall med 3 nuller bak, og det er da 125.000 deler. Så kan vi da forkorte den her, men først må tallene faktoriseres. 125, den kan jo bare deles på 5. Da får vi 25, den bare kan deles på 5, og da får vi 5, 5, 1, ferdig. Og det er 5 ganger 5 ganger 5. Så det er 1000 hvis vi faktoriserer det. Kan deles på 2. Får vi 500. Deles på 2, da får vi 250. Som kan deles på 2, og da får vi 125. Og da er vi her. Så da får vi 5, 25, 5, 5, 5. 1.
Så 1000 er da 2 ganger 2 ganger 2 ganger 5 ganger 5 ganger 5. Forkorte. Stryking. Altså, nå er det ingenting igjen i telleren. Da får vi 1 i telleren i stedet. Altså 2 ganger 2 er 4 ganger 2 er 8. Så det er 0,125, er det samme som en åttende del. B. 0,246. Akkurat som forrige. 246 tusendeler. Og 1000 har vi jo faktorisert her, så den trenger vi ikke å ta på nytt. Det er 246 som skal faktoriseres av oss her. Deler vi det på 2, så får vi 1, 2, 3. Og det kan faktisk deles på 3. Da får vi 41. Men så er det bare 41 vi kan dele på oss på igjen. Så dette er da 2 ganger 3 ganger 41. Delt på 2 ganger 2 ganger 2 ganger 5 ganger 5 ganger 5. Da er det bare de to tallene der som kan forkortes. 3 ganger 41, det blir jo 123. Og 1000 delt på 2 med 500. Så det er 123 500 deler der. Mest mulig forkort. Og vi fortsetter på neste sida med oppgave 19c. Der er det 0,312, eller 0,312. Vi har faktorisert 1000 tidligere, det her blir jo 312 tusendeler. Faktoriserer vi 312. Det kan deles på 2. Da får vi 1, 5, 6, som kan deles på 2. Da får vi 73. Nei, sorry, 76, som kan deles på 2. Da får vi 38, som kan deles på 2, og så får vi 19. Og 19 er et primtall, så da er det slutt. Så vi får 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2 ganger 19. Delt på 2 ganger 2 ganger 2 ganger 5 ganger 5 ganger 5. Og det er bare to tall som kan faktoriseres her. For 2 ganger 19 i telleren. 2 ganger 19 er 38. Og i nevneren får vi 5 ganger 5 ganger 5, som er 125. Så dette er da det samme som 38, 125 deler. Det. 1,456. Ja, her har vi jo også et desimaltall, men sånn her står det 1 foran i stedet for 0. Men allikevel så er regelen at vi får 1, 4, 5, 6, men det skal deles på et ettall med 1, 2, 3 nuller bak, så vi får tusendeler her også. Så det vi må gjøre da, det er å faktorisere 1456. Deler vi det på 2, så får vi 728. Deler vi det på 2, så får vi 364. Deler vi det på 2, så får vi 182. Deler vi det på 2, så får vi 91. Og 91 er faktisk et primtall, så der er det slutt. Der kan det skrives som 2 ganger 2 ganger 2
gange 2 gange 91 delt på 2 gange 2 gange 2 gange 5 gange 5 gange 5, og det er bare to tallene som kan forkortes. Vi står igjen med 2 gange 91 som blir 182, og 5 gange 5 gange 5 er 125. Dette kan gjøres om til blandet tall. Det blir da en hel som er 125 deler. Og 182 minus 125, det er 57 125 deler. Dette er da en hel og 57 125 deler. Hvis det er gjort om så bra som det går om. Ok. Da har vi en oppgave igjen på repetisjonsoppgaven til brøkkurset. Følg med. Vi skal se på dem på en helt ny side. Det er sortering av brøkene.